far, far place. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag tenkte jeg vi skulle spille en ny episode på Dr. General sin server. Og så får vi rett og slett bare se hvordan det går. Dem lå feil, sånn. I dag tenkte jeg skulle lage en vei ned her, på samme måte som jeg har der. Ned skal jeg lage ned der. Og, ja. Jeg vet, det er det jeg tenkte ut av at jeg skal gjøre. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal ha her nede. Jeg har satt nå og tenkt faktisk en god stund nå hva jeg skal gjøre på serveren her. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg liksom skal finne på å gjøre da. Og det er ikke alltid så gøy. Okay, det var veien her. Så skal jeg prøve å få det like høyt overalt. Ok, den skal være der. Så skal vi ha en til der med sånn. Okay, hvis vi henter noen blokk her. Det er noen stairs her. Jeg kan ta en stack der. Så kan vi gjøre om en stack til stairs. Sånn. Og nå har vi stairs. Ok, det skal være en til rad med sånn. Og så skal det gå stairs nedover. Sånn. Så må vi fjerne den. Ja, den skal faktisk fjerne den veggen her. Ok, skal vi se. Ok, så siste stjern skal være der. Ja, det er riktig. Da skal det være der, sånn. Så må vi ha under, der, og der. Jeg tenkte jeg faktisk skulle ha åpent her også. Det har jeg tenkt meg om, faktisk. Det tenkte jeg ikke på før nå, men det kan jeg faktisk. Sånn. Og så må vi dekke det med veggene her. Da må vi gjøre sånn. Der skal det forresten åpnet. Sånn. Oi, ikke sånn, men ja, samme. Sånn. Hvor høyt er det her? Det er faktisk helt oppe ved det der. Så det er bare å gjøre sånn en gang. Så gjør vi sånn. Okay, det er fire høyt. Og så skal det være fra yttersiden her. Så skal det stikke en til på utsiden før det går en trapp ned der igjen. Det skal jeg også gjøre. Jeg lurer faktisk om jeg skal lage en ny farm til eller ikke. Men jeg er ikke helt sikker. Så vi får se hvordan det blir. Etter den skal vi ha en til. Hvis vi da gjør sånn. Og sånn. Så tror jeg det skal være likt. 1, 3, 4. Sånn. Så må vi ta gulvet. Da har vi sånn. Sånn. Så må vi sette opp noen torches. Sånn. Men så kommer det store spørsmålet. Kanskje jeg skal lage en tre farm? Kanskje jeg skal gjøre det? Nå skal jeg faktisk gå direkte lenger ned her. For det tar så på et stort område, og jeg bor oppe et fjell. Og det er litt dumt, liksom. Ja. Her er vi på utsida. Så hvis vi går ned hit. Sånn, så skal jeg bare gjøre sånn. Sånn. Så gjør jeg sånn en gang. Sånn. For da slipper jeg å hoppe så jækla mye. Ok, sånn. Og så hvis vi gjør der, kanskje. Eller skal vi ta den helt der oppe? Vi tar den helt der.
Sånn. Da har vi fire i høyden her også. Ja. Sikkert bra. Sånn, så må vi ta... Noen flere stone bricks. Jeg har nok av stone bricks, skjønner du. Så det at jeg går tom for stone bricks er jeg ikke direkte redd for. Da for å si sånn. Det kullet da vil jeg forresten ha. Men jeg kan jo nevne, i dag er det den 17. januar. Om to dager så har avstemningen på Gullsnuten gått ut. For de som ikke vet hva Gullsnuten er, så er det et awardshow for de norske youtuberne. Altså at de er opprinnelig norske, eller at de bor i Norge. Jeg tror det er sånn det endte. Og det... Jeg er faktisk ikke sikker på datoen som det kommer. Nå følte jeg meg litt uprofesjonell her. Det burde jeg vite, men det er uansett Nordic Queens som arrangerer, altså mitt YouTube-nettverk, det YouTube-nettverket jeg er i. Sjekk den på YouTube, for den saks skyld. Det er sånn som Newburgham i det, Alacho, Daniel Lange, mange av dere vet sikkert hvem flere av dem er, den som er med der. Kime Place, Stina Blog, så videre, så videre, så videre. Det er mange kjente der faktisk, og så vidt jeg har skjønt, så er alle der... skikkelig folk. Ja. Så jeg, min anbefaling er å sjekke ut de, og sjekke ut awardshowet, der du kan stemme, du kan nominere folk da, og gjerne nominere meg til årets spillkanal. Jeg er ikke så stor, så jeg forventer ikke at jeg blir nominert egentlig, men gjerne gjør det. Det er på gullsnuten.no, står på skjermen nå. Og sjekk ut det hvis dere har lyst til det, og stem på meg hvis dere vil det. Det hadde jeg satt stor pris på i hvert fall. Det hadde jeg faktisk satt utrolig stor pris på. Fordi tenk hvor kult det hadde vært da. Blitt nominert til et boardshow for YouTubere. Med 190 subs, eller hva det er for noe. Det er ikke mange det, altså. Tenk om alle de 190 subsene mine kunne stemt på meg på Gullsnutten. Tenk hvor awesome det hadde vært. Tenk hvor awesome dere hadde vært. Jeg hadde i hvert fall satt pris på det. Og det er på Gullsnutten.no som sto på skjermen i stad. Og kanskje nå. Men det får vi se på. Det er bare kanskje. Men ja, det kommer til å foregå på TV Norge-kanalen og YouTube-kanalen. Til TV Norge, eller om det er når det finnes. Uprofesjonelt igjen, selvfølgelig. Selvfølgelig kom det litt uprofesjonelt igjen. Det var, ble overrasket nå, eller? Ble det overrasket? Ok, hvor... Jeg må grave ut mye, ass. Jeg må grave ut så sykt mye. Men det begynner å hjelpe her, da. Det begynner å ligne på et ordentlig hus. For jeg tror aldri jeg har gjort så mye på et hus. Har jeg forresten vist dere den her? Den etasjen her? Her er det i hvert fall en brewing stand. Jeg har laget masse Potion of Strength for en eller annen grunn, og Potion of Swiftness. Swiftness er litt gøy. Det kommer litt sånn. Ja, dere skjønner greia. Men ja, alle kan stemme på meg tre ganger. Dere kan logge inn med Facebook, Instagram og YouTube. Fordi dere fleste som følger meg her har jo en YouTube-konto, tror jeg da. Hvis dere ikke har det, så lag dere og subscribe på meg. Det hadde jeg sett pris på. Og hvorfor peker jeg? Jeg har ikke på kamera, og jeg beklager det. Men jeg har funnet ut at jeg vil ha et bedre kamera før jeg begynner å ha på kamera. Den skulle ikke være der. Nå skal jeg begynne å grave utover nå. Så ja. Kamera kommer når jeg får et bedre kamera å bruke, som et Logitech C920. Tips. Jeg har bare bursdag om akkurat 10 måneder.
Send meg det som førjulsbursdagen, da. Tulla. Men ja. Sjekk det, og så får vi se hvordan det går. Det har vært kult. Mange gravde ut til den siden her. En, to. Ok. Nå skal jeg tenke. Jeg skal ikke ha noe tre på dem to her. Jeg må ha... Nei, seks imellom hver tre. Hvis jeg da setter et tre der. Nei, vi setter et der. Da kan jeg sette et nytt tre. Nytt tre der. Ok, jeg bare gjør sånn her. Snakker jeg nå, hvis jeg setter et tre der. Så kan jeg ikke sette et nytt tre der. Er det gæren, eller? GG forresten. Fire! Der. Jeg snap og blinka sikkert opp hele trinnet mitt. Bortsett fra 2, 3 4 5 6. Så jeg kan sette et nytt tre der da, eller? Jeg må kunne sette tre opp til det. Er det bare 4 imellom da? Så jeg kan sette et tre der. Det er det nok. Sånn. Så gjør vi det samme på andre siden. Der. 3, 4. Der. Så skal jeg grave videre lenger nedover. GG. Så ja. Her er i hvert fall farmen min. Kan noen fortelle meg hvorfor dem øverste laget her ikke holder seg sånn som dem nederste der? Sånn på den måten der. At dem holder seg sånn. Etter at jeg hover dem. For dem der blir direkte med en gang. Og jeg kan... Med hånda på hjertet, si at det er vann under her. Under her er det vann. Du ser jo det. Det starter under der. Og renner hele veien mer på de to midterste her. Og nå har jeg et lite problem, fordi nå får vi se. Nå må jeg hente mer dirt, fordi nå klarte jeg å ikke ha noe dirt med. Skal vi se, skal vi se. Der. Sånn, ned og legger på dirt, 7. Har jeg fortsatt speed? Ja, det har jeg. Speeden var lenge siden, eller tror jeg lagde 8 minutter speed. Ja. Speed på... Se, det ble... Det forsvinner med en gang, se der. Nå skal jeg resten skal gjøre noe, det blir plantet når jeg først er i gang her. Fiskegang, join the game. Hei. Sånn, så kan vi plante litt her også. La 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 la. De her kommer til å vokse mye kjappere enn de over der. Det vet jeg jo. Sånn, så går vi ut her, stenger igjen der. Sånn. Fordi den knappen her funker, og så er det masse redstone greier bak her, så går det under her, og så er det masse repeaters bortover her, med litt redstone og litt uten av daten. Så ja. Men hvor lenge har vi rekordet? Jeg har rekordet i snart 14 minutter, da. Jeg har rekordet i 14 minutter der. Videoen er ikke på 14 minutter der, da, men jeg har rekordet i 14 minutter. For jeg startet litt før, ikke sant, og så fikser jeg, og så klipper jeg bort det, og så bare ping, ba-ba-da-boom. Ah! Jeg skal ikke ned, orke å gå opp igjen. Men ja, jeg tenker vi avslutter dagens episode med det. Så tusen takk for at du så på, legg en like, kommenter og abonner hvis du ikke har gjort det. Og så håper jeg vi snart ses i en ny video. Gjerne del videoen til dine venner på Facebook, Instagram, Twitter eller for eksempel Google+. Whatever. Gjerne del det. Gjerne favorite videoen, og så håper jeg vi snart ses i en video. Ha det, folkens! Oi! Sånn skal jeg gjøre.